Det kan være forvirrende å være bilist i norske rundkjøringer. Nå skjer det noe her. Nå må en av dem stoppe, for nå kommer et vogntog, og det ble nesten touchy i midten der. Det er litt offensiv kjøring, synes jeg i alle fall, fordi at det skulle lite til for de hadde touchet hverandre på midten her, det trangest. Og det er mange skader som oppstår på den måten her. Skader i norske rundkjøringer blir bare dyrere og dyrere. Gjennomsnittsskaden har økt med over 50% de siste 3 årene, ifølge If skadeforsikring. De tror høyere fart kan være en av årsakene. Her ser vi en som kommer i nok så god fart inn, og skal sikkert rett frem. Kjører midt i stedet for å legge seg ut. Og det er en helt vanlig kjøremåte. Mange rundkjøringer lager slik at du trenger nesten ikke å snu på rattet for å komme deg rett frem. Du kan bare omtrent kjøre beint frem. Og da er jo mye av hensikten borte, mener jeg, i forhold til skadeforebyggende. Der kommer en som må bremse. Hvis ikke han hadde gjort det, så hadde det blitt en kollisjon. Og han beslagla helt unødvendig begge fil, den campingkortesjen der. Og reglene er enkle. Det er den som først får kjøretøyet inn som har kjøreretten. Er det to felt, skal man lenger enn til en rett frem, så velger man det inneste feltet i første omgang. Skal man til høyre eller rett frem, så velger man det ytre feltet. Når man har valgt indre, så må man bare da passe på både å gi tegn og at man har vikeplikt ved feltskiftet før utkjøring. Noen blinker til venstre, de skal svinge rundt til venstre. Det er den nye kjøremåten som det blir lært opp i. Andre gjør det ikke. Men det som i hvert fall er viktig, at de blinker når de skal ut.